Han ser ut som den snilleste gutten i klassen, men... Din jævla kuk. Det er underbar. På bana er ikke Vålerengas spelende manager akkurat en pusekatt. Hverken i handling eller ord. Det fikk Molde-trener Kjell Jonevre merke søndag. Jeg vet ikke om jeg skal si det på TV, men han kaller meg din jævla kuk. Og i Sverige er det fult i alle fall. Jeg vet ikke hur det er her i Norge, men jeg tycker inte man säger så till en kollega. Trots allt så är vi ju tränare begge två. Det är inte första gången Norges landslagskaptein markerar sig med sin uppförsel på bana. Denna situation huskar de flesta, Roarstrand inkluderat. Kommer inn i helvete, jævla rævkjøret! ...for både klubb og landslag, men for å sitere Terje Wigen, dog stundom gnistret hans øyne stygt. Surprise, motherfucker! I neste serierunde møter Vålerenga-sjefen sine gamle lagkammerater i Brann til en meget prestisjefylt 16. mai-duell i Bergen. Det kan bli livlig. Blant han av horung. Hvis du fikk olegge deg på nytt, ville du valgt en annen formulering enn kuk, Martin? Ja, det er klart. Det ville gjort det. Vi har fått tid til å tenke meg om. Hva med skampurte vortesvin? Soppspiste pitbull kukk for hud! Inntørka mensblod befengte jævla rævrottene slingrepitte!